ikke ha mikrofon. Jo! Jeg sier at folkehelse er politikk, og i hvert fall har det i stor grad blitt det etter vi fikk den nye folkehelseloven. Men vi er mange som kan inspirere politikerne til gode avgjerder, og vi kan være premissleverandører og arbeide i feltene. Det må vi alle sammen. Men det, når du holdt et sånt glimrende innlegg og snakket mellom mange av betydningene av røykeslutt-loven, så kunne jeg tenkt meg å utfordre deg på å si, ut fra din ståsted som forsker og lang, lang observasjonstid, om du har frimodighet til å angi 2-3 områder som spør eller skriker etter lignende politisk involvering som oppimot røyking, som vil være av stor betydning for folkehelsa her i landet, om man hadde mot og vågde å ta kampen på å gjennomføre, om du kunne angi 2-3 områder som kunne være viktige oppimot politisk avgjør for folkehelse og fremtid. Tar du den utfordringen, eller synes du det er skummelt? Nei, jeg kan godt gjøre det. Jeg var med i den gruppa som jobbet med en forebygging av dødelighet for en ikke-smittsomme sykdommer, NCD-gruppen. Og jeg synes faktisk de forslagene vi kommer med der er faktisk ganske gode. Hvorfor i all verden skal vi ha et samfunn der ungdom begynner å bruke tobakk? Aldersgrense for kjøp av tobakk på 23 år. Hvorfor i all verden? Vi vet at det er fullt mulig at alle barn i norske skoler er fysisk aktive en time hver dag på skolen. Hvorfor i all verden gjør vi ikke? Det er bare fattet politiske vedtak at minst én skoletime skal være ute i skolegården der ungene springer rundt omkring. Fullt mulig. Det er visst at det kan gjøres på Voss eller Kolvann. Alkoholpolitikken. Nå går vi inn i stadig økende alkoholpolitikk, og jeg må innrømme at jeg synes det er veldig godt med et glass rødvin og et par pilser av og til, så jeg er ingen avholdsmann. Men jeg er fullstendig klar over at vi som samfunn trenger noen rammer og grenser rundt omkring oss, for på en måte å få best mulig folkehelse. Så vi må gjøre noe med alkoholtilgjengeligheten og prisnivået i Norge. Det var billigst i 1998, så nå blir jeg veldig populær. Kutt taxfree-butikken, altså kutt nordmanns himmelrike. Vi trenger det ikke. Og øk skattenivået på alkohol til 1998. Går flere? Nei. Der har Steinar egentlig holdt sitt innlegg, og vel så det. For 5 på, eller 4 på kanskje vi kan si, så må Dina få ordet for å bli ferdig til klokka 4. Det vil si at vi har 10 minutter. Dere får ikke noe mer enn 1 minutt hver, så nå skal dere tenke både raskt og presist. Og vi må ta spørsmålene etterpå, tror jeg faktisk. For jeg har hatt lyst til å ha en liten, bare en helt kort, veldig kort innsmett fra dere. Helse 2020, internasjonalt rammeverk, strategidokument. Adferdsendring er nevnt, hvordan? Effekt, strategi av samarbeid og nettverk, tiltak for å redusere sosiale ulikheter, eldrebølgen, hva vil den føre til, teknologi, vil det hjelpe, det er mange ting å kommentere, men ut fra deres sted nå, så starter vi med han som begynt, som har vært egentlig i dag, det er veldig kort det du får, så bare bidra litt. Det skal jeg gjerne gjøre. Jeg tror det er viktig at vi prøver å tenke annerledes rundt hvordan utdanningsinstitusjonene skal møte utfordringene. Vi tenker tradisjonelt, vi tenker faglig og vi tenker vitenskapelig. Det er et godt utgangspunkt, men løsningen ligger i det praktiske. Og i praksis så er det behov for at alle vitenskaper og også kunnskaper møtes. Det handler om daglig virke. Det starter i heimen, men ikke minst i barnehagen og i skolen. Jeg tror at vi må tenke mer både faglig personell, pedagogisk personell, er forbilder i alt vi gjør.
Vi må tenke at vi er rollemodeller. Vi må tenke at vi må tenke at skolefag også faktisk må kobles opp på en annen måte enn tidligere. Konkret fra høgskolens side så ser vi at vi er nødt til å koble fag på nye måter. Og det tror jeg får være min hovedkonklusjon. Glimrende. Vi tar damene. Monica. Selv om jeg må stå så får jeg mikrofon. Takk. Jeg tenker at for fylkeskommunens del da, så er jo utdanning kanskje det aller viktigste å fokusere på. Og jeg brenner veldig for relasjonskompetanse, hvordan vi gjør hverandre gode. Det blir bare sånn fotballpreik for meg. Så jeg er opptatt av å få det konkretisert i handlinger og i strategidokumenter på hvordan vi kan bli bedre på å bygge relasjoner som skaper tillit og ikke minst solidaritet, som er et litt sånn eller det er ikke et ord vi bruker så mye, men det er viktig i forhold til og rettferdig fordeling. Så det var ikke så veldig konkret, kanskje. Men utdanning og skole, og ikke minst så har jeg lyst til å bare legge til, siden jeg har mikrofon, at aldersgrense, det virker. Og det bruker jeg på mine tre barn hver eneste dag nesten. Og det er kjempeviktig for å sette noen grenser. Så det hjelper meg som mor i hvert fall. Så takk, Steinar. Ole Trygve, vi går bort til deg også. Du tar det her jo på sparken, du. Ja, jeg er glad at jeg ble introdusert som det, og ikke som Nina Gullborg, i alle fall. Nei, for å svare litt upresist. Helsedirektoratet er opptatt av at ikke vi nå, at vi trenger å bygge folkehelsearbeidet, folkehelseområdet. Skal jeg legge høyere opp? Litt høyere opp. Vi er opptatt av å mobilisere mange aktører, mange nye aktører, fordi virkemidlene sitter så mange forskjellige steder. Hvis vi skulle liksom velge oss noe enkelttiltak og satse på de, så tror jeg vi vil stå i fare for å smale inn hele arbeidet. Det er selvfølgelig sånn at vi skal ha enkeltsatsinger, skal få til enkeltresultater og nye regler og så videre. Men vi må tenke at vi må bygge noen systemer her som både klarer å balansere dette her, disse folkehelsemålene og governance-perspektivet. Begge de to elementene som ligger i Helse 2020. Du verden. Så forflytter vi oss til politikeren da, vet du. Ordføreren. Meget kort, men vær så god. Ja, takk for det. Nå jeg jo ikke mer kjent for å fatte oss i korthet. Men jeg svarer ikke. Men jeg tror vi må tenke helse i alt det vi gjør. Det er egentlig så enkelt. Men når vi planlegger hvordan samfunnet skal være, så må vi tenke helse i alt. Flere og flere barn og unge de sitter mer og mer stilt foran sitt nettbrett, og vi må få aktiviteter, vi må legge samfunnet til rette sånn at det er turstier, det er balløkker, det er alt dette i nærområdene. Vi må få alle aldersgruppene opp og bevege seg. Det tror jeg henger sammen med mange ting. Rett og slett, vi må tenke, når vi planlegger nye områder, så må vi tenke helse i alt det vi gjør. Når vi bygger veier, så må vi også bygge sykkelveier, sånn at vi kan, og vi må tenke på hvor legger vi arbeidsplassen, hvor legger vi boligene. Alt dette må henge sammen. Så helse inn i all planlegging, rett og slett. Var ikke det kort sagt? Og kort om eget. Precis. Da har jeg kommet til endes her, faktisk, for Dina, hun får nå denne mikrofonen, jeg tror den er bedre enn å hekke på denne. Og så er det du som styrer resten, for det er du som vet hvor mange minutter du trenger til slutt. Steinar, han får ikke mer nå uten at han melder seg, for han kom med tre glimrende svar. Og Dina, oppsummer og avrund, det er du som bestemmer om du tar inn spørsmålene. Takk, da. Det var fint å høre. Det er du som bestemmer, det var jo herlig. Vi skal ta oss tida til 1, 2, 3 spørsmål raske fra, eller ikke nødvendigvis spørsmål, men refleksjoner og kommentarer fra salen, men det skal være kjempekort. Er det noen som har lyst til å si noe etter denne dagen her? Ja. Jeg tøkte Varemann holdt et veldig godt innlegg her i dag, og han pekte på femteklassingen og leseferdighetene.
Og det medførte veldig mange skumle statistikker vi har utover i livet. Og det der et problem som vi kan merke oss veldig godt. Men hva så oppgaven for meg som politiker for min kommune? Jo, hvilke forhold har de der elevene ifra de blir født, og til de når 5. klasse, og til den leseprøven blir tatt? Hvilke muligheter gir vi dem ifra de blir født? Foreldre, barnehage, skole, barnevern, og så videre. Der legges grunnlaget for den leseprøven og for livet videre utover. Takk. Det var veldig klokt sagt, må jeg si. Kjempebra. Er det noe flere som vil ha en rask kommentar? Jeg har bare en liten kommentar til Kristian Hali. Det har seg sånn at jeg nettopp gjort en stor undersøkelse hvor de fulgte de første, eller skal vi si, 2006, tror jeg det var. Det var 2007-2012, de som tok leseprøven i 5. klasse, og så de samme igjen ved leseprøven i 8. trinn, den nasjonale testen. Og da så de blant annet at Oslo hadde helt signifikant klart å heve de svakeste leserne. Så det går, men man må legge inn innsats i forhold til lese- og læringsstrategier og jobbe systematisk med de grunnleggende ferdighetene, også språklige ferdighetene. Vær så god. Det var kjempepopulært, tenker jeg. Nei, du, jeg er litt opptatt av disse dropoutene fra videregående skole. For det er jo ikke sånn at det går ille med alle dem. Altså, vi er veldig opptatt av disse tallene på dropoutene, og det skal vi selvfølgelig ta på alvor. Men så er det veldig mange mål til et godt liv. Og det som jeg er litt opptatt av når vi har unge på ungdomshelsestasjon hos oss, det er hva gjør de da? Og så må vi komme på lag med NAV, med oppfølgingstjenesten og sånn, og der synes jeg ikke vi er helt på stell. For det finnes jo mange måter å komme til et godt liv på uten at man fullfører akkurat videregående skole og vanlig sånn. Altså fag, det finnes masse muligheter. Så akkurat den drop-out-greia, hvis det er noen som vil kommentere kjapt på det, så kunne jeg tenkt meg et ord. Ja, en superkjapp replikk til den her. Jeg drop-out. Kjempebra. Ja. Så bare for å kommentere, sånn er jo, det finnes jo en kjent drop-out-person, Kjelling Røkke, som ble fisker, som på et mikronivå, på individnivå, så er det selvfølgelig ikke noe lovmessighet sånn. Men ser du på makrotallene, ser du på de store tendensene i statistikken, så er jo tallene veldig entydige. Det betyr jo ikke at de kan få sin jobb, men de vil ha utfordringer gjennom hele livet, ved at de vil være mindre kvalifiserte i sammenhengen der de trenger kvalifiserte. Og de trenger å ha gode norske ferdigheter og engelsk ferdigheter og så videre. De trenger basisen gjennom hele livet, og de vil ha det som et drawback gjennom hele livet, hvis ikke de klarer å passere den porten på en god måte. Flott! Da har jeg bare noen praktiske beskjeder helt til slutt. Og det er, jeg skal minne om den folkehelsekonferansen som er den 6. september på Stiklestad. Det er da selv noe spennende. Og så er det en annen folkehelsekonferanse nasjonal, den som Sunne kommuner arrangerer sammen med Helsedirektoratet, KS og Folkehelseforeningen den 3. til 4. oktober.